Først og fremst ønsker jeg riktig god jul, nå i timene før jula ringes inn. Jeg er på benken borti Oran, over Storvatnet. Klokka er 3:15. Jeg har gått rundt Storvatnet og har fått filmet kirkeklokkene da, som du nok allerede har sett. Og som bestilt da, så kom det flotte været. 2 dager før da, Kong Vinter har virkelig pyntet til jul. Også med flott rimfrost på rutene der omkring. Og nå får vi glede oss og feire julen. Feire alt det den står for av glede, familiesammenkomsten. Og gavmildhet og hjertevarme, gaver. Ja. Det blåser litt her nå. Det har vært både vind og vindstille i dag. Men jeg tror det her skal gå greit, for jeg tenkte i denne anledningen å synge et par sanger. Nå har jeg tatt med et par sanger til bildene. Jeg tenkte å synge «Mitt hjerte alltid vanker» og «En stjerne skinner i natta». Så jeg håper det går greit. Nå har jeg lagd en sånn video 2 juler på rad. Det blir en tredje da. Så hvis da syngingen her ikke slår helt an, så får vi si alle gode ting er 3. Nei, vi får se da. Jeg gjør et forsøk. Så håper jeg vinden ikke ødelegger da. Mitt hjerte alltid vanker i Jesu føderom. Der samles mine tanker som i sin hovedsum. Der er min lengsel hjemme, der har min tro sin skatt. Jeg kan deg aldri glemme, velsignet julenatt. Ha, kom jeg opp i luke, mitt hjerte og mitt sinn. Da full av lengsel suke, kom Jesus ståg derinn.
Det ei fremmed bolig. Du har den selv jo kjøpt. Så skal du blive rolig her i mitt hjerte svøpt. Jeg gjerne palmegrene vil for din krybbe strø. For deg alene jeg leve vil og dø. Kom, la min sjel dog finne sin rette gledens stund. At du født her inne i hjertets dype grunn. Og så en stjerne skinner i natt. Nå den hellige time. Vi står i stjerneskinn og hører klokkene kime. Nå ringes julen inn. Englene synger høyt i kor. Synger om fred på vår jord. Verden var aldri helt forlatt. En stjerne skinner i natt. En nyfødt kjærlighet sover. Nå Guds himmel nær. Vår lange vandring over. Stjernen har stanset her. Englene synger høyt i kor. Synger om fred på vår jord. Verden var aldri helt forlatt. En stjerne skinner i natt. Se, himmelen ligger og hviler på jordens gule strå. Vi står rundt krybben og smiler, for vi fremme nå. Her kan vi drømme om den fred som vi skal eie en gang. For dette barn har himmelen med, og jorden fylles med sang. Riktig god jul!